Ja. Hei, hei. Nå skal jeg faktisk svare på spørsmålsrunden. Apple, skjønner du? Ok. Men her kommer første spørsmål. Hva er yndlingsfaget ditt på skolen? For ikke så lenge siden så var det engelsk, men ikke nå lenger. Det er fordi at nå, akkurat nå så har jeg sånn her drit som jeg hater. Og det er ikke så bra. Så ja. Så jeg vet ikke helt egentlig. Jeg tror det er hvis gym er fag, så er det gym. Hvis ikke, så er det vel egentlig så vet jeg ikke, men da tar jeg bare engelsk, fordi det er det eneste jeg kom på. Hva gjør du i fritida? Jeg spiller fotball, jeg synger, jeg danser av og til, bare sånn på rommet, for jeg gikk på dans før, men ikke noe lenger. Så jeg danser bare på rommet, og nesten det er gøy. Og med venner. Jeg gjør masse forskjellig, egentlig. Nevn dine tre beste venner. Egentlig så har jeg ikke sånn ordentlig bestevenner, men jeg er mye sammen med Anna nå, så jeg kan liksom på en måte si at hun er min bestevenn. Ja, for at jeg er mye sammen med henne, og jeg stoler mye på henne. Og to til. Jeg er ikke sikker om jeg har flere, fordi men jeg har veldig mange gode venner, så jeg er ikke sikker på for at ja. Så jeg vet ikke om de to siste bestevennene mine. For at jeg har veldig mange gode venner og som jeg stoler på. Og har det dritartig med, så egentlig så vet jeg ikke. Så hvor høy er du? Ja, hvem som ikke lurer på det. Sist jeg målte meg, så var jeg 1,54. Ja, 1,54. Ikke så høy egentlig, men jeg vil ikke være altfor lang heller. Yndlingsfargen din, det må være svart, hvit, grå. Jeg har ikke sånn faste farger, altså. Jeg vet at jeg har sagt noe, ikke sånn ordentlige farger, men jeg liker sånne farger, for at jeg vet ikke, men hvis det skal være farger, så er jeg ikke sikker, egentlig. Jeg tror det er blå. Ja, blå. Hvis det er, kanskje, jeg er ikke sikker. Hvorfor begynte du å blogge? Jeg begynte å blogge fordi ok. Det var en gang når Anna og Hege så hos meg, for lenge siden. Så jeg husker ikke hvem av dem som hadde blogg. Så fikk jeg lyst, og det var sånn her, først var det en blogg, og så var det var sånn, det var dårlig, uansett. Så bare begynte jeg å blogge, og så nå begynte jeg, og så har jeg laget blogger, veldig mange, tror jeg. Og så bare, jeg vet ikke, jeg begynte å blogge på grunn av andre folk begynte. Altså, ikke for å bli dem, men det så ut som det var ganske artig og masse der, så jeg begynte bare jeg da. Bestevenn, det må være Anna, siden jeg er mest lamo. Favorittfarge. Det har jeg svart på. Favorittmat, det er vel pizza eller taco. Eller sånn der kjøplapskurv, sånn brun greie. Jeg sier ikke godt navn. Favorittdrikke, det må være juice. Tror jeg. Eller brus. Nei, ikke sikker. Favorittfrukt, det må være banan, appelsin og litt eple, ikke så veldig. Favoritttyggis, det er den der han ja, jeg kan vise dere bilder. Jeg kan vise dere. Liker du den? Oi. Ja, jeg elsker det. I hvert fall den gule. Nei, jeg liker den røde og den gule. Begge deler.
egentlig. Hva spiste du til middag i går? Det var sånn der brun sånn der en lapskaus. Jeg var med og spiste det. Skitgodt. Kan du anbefale min blogg? Ja, det kan jeg hvis den dagen er til egentlig, så har jeg... Jeg har ikke sånn veldig god tid om dere, for jeg er ny ute. Men vi får se. Ja, det kan jeg sikkert. Hva har du på deg nå? Akkurat nå så har jeg på meg en stripete blå sånn der... Sånn her greie. Og så en stripete sånn. Og en sånn her tight med sånn her skinn på siden. Så har jeg på meg hvite sokker. Ja, den er veldig skitten, og det ser ut som en hvite en gang. Vi vet, ja, og så plutselig et fint smykke. Det er sånn rosa diamant. Hvis dere ser. Ja, dere ser vel sikkert. Hvor er jeg? Ja, kan du vise hva dere har i kjøleskap og hva du har i kleskapet ditt? Ja, ok, jeg kan gjøre det da, men ja. Her er det første her, det er bare tightsa, nå i hvert fall, og her er t-skjorte. I denne har jeg bare t-skjorte og baddrakte og bikini og sånn her. Her har jeg også t-skjorte og joggebukse og andre bukse og sånn tynn jumper og sånn her. Her har jeg sånne tjukke jumper. Og der har jeg også sånne shorts og sånn her. Og her er bare sånne roting som jeg bare hiver inn. Det jeg ikke har lyst til å ha der inne. Her inne har jeg sånne lange ting, for eksempel kjoler. Og plutselig det er sko der nede. Ikke, altså det ser veldig lite ut, men det er masse sko der. Her for eksempel bare sånne her. Det er sånne lange ting. Sånne, ups, jakk og sånne tål. Ja. Så det var det jeg har her inne. Veldig rotet skap også. Men det var det. Ja, det her er i hvert fall det jeg kan svare nå. Fra spørsmålsvennen. Det her er del 1. Og dere får se hva til del 2 kommer. Ha det, ja.